Hei folkens, og velkommen tilbake til Reise-TV'en. Vi på rundreise i Vest-Europa, og skal nå sette kursen nordover fra den franske byen Colmar. I dag skal vi kjøre i retning av Rindalen, for så å fortsette til den lille byen Hofgeismar i morgen. It's been a long time since you've been around. Remember when we used to make the streets unsafe together, baby. We were young and foolish then. Vi var klar over at vi kom til å møte regn, så derfor planla vi med å tilbringe dagen på autobahn for å få gjort unna en del mil. I've decided it's been too long, baby. Reaching out to touch your heart. Hope for a maybe. I get a one-way ticket down to memory lane. There are two hearts beating. Just nothing will ever be the same. We had a chance, babe, to work it all out, but we blew it on our foolish pride. And now I wanna scream and shout, I love that I love you. Wanna shout, I love that I love you, baby. We had a chance, babe, to work it all out, but we blew it on our foolish pride. And now I wanna scream and shout, oh, shout out that I love you, baby, oh. Når vi kom til Rindalen, så gikk vindusviskerne i ett. Vi bestemte oss derfor for å ta kvelden på bobilplassen i Braubach. If you want, I'll come back again. I know I changed my mind too many times. If I say that I still Morgenen etter våkna vi til lavt skydekke og fortsatt noen regnbyger. Etter å ha bivånet skipstrafikken på Rhin, sala vi på for å fortsette videre nordover. I did a lot of things that I regret. Now I'm not playing hard to get. Oh, I have decided it's been too long, baby. Reaching out to touch your heart. Hope for a maybe. I get a one-way ticket down to memory lane. There are two. Hei, nå skal vi ha luft. Jeg har gått litt tom for luft. Så da må jeg finne på litt. Sånn. Den er her. Siden 7. Ja, på 4 nå. Det var ikke så ille, vet du. 4,5. 4,6. Og 3,7. Ligg. Skal litt mye foran. Jeg sier på 4,3. Stopp. Her tar vi lufta. Shout that I love you, babe. You are my sunshine on a rainy day. You are the one who takes my breath away. In the vast skies of love, I'm free. As long as you're here with me. I surrender my heart. I was yours from the start. Together we will be stronger than all. We can sway but never fall. You are my sunshine on a rainy day. You are the one who takes Bobilplassen i Hofgeismar ligger like utenfor den gamle bymuren. Her er det plass til 58 bobiler. På en del av plassene har man også tilgang til 230 volts elektrisitet. Her er det gratis å overnatte. Du betaler bare for strømmen du bruker. You are my sunshine, sunshine. Vi oppdaget
oppdaget det her stedet for 2 år siden når vi kjørte langs den tyske eventyrruta. Hofgeismar har ca. 15 000 innbyggere og kaller seg selv for Tornerosebyen. Det skyldes at slottet Sababurg ligger like utenfor byen. Dette skal visst nok ha vært en vesentlig inspirasjonskilde for brødrene Grimm når de skrev eventyr om Tornerose. De mente at det var her hun sov i 100 år. I gamlebyen finner man fargerike og velholdte bindingsverkshus og en koselig markedsplass. Her er det også en statue av Tornerose og prinsen. Vi overnatta en natt i Hofgeismar før vi fortsatte reisen videre nordover. Nå skal vi nemlig kjøre til byen Celle. Hei, velkommen til Celle, en tysk by som ligger i Niedersachsen med 70 000 innbyggere. Bak meg her så ser du Hertugslottet som ligger i sentrum av denne byen. Her finner man både et museum, det er et kapell her, og så finnes et av Tysklands eldste teater her. Vi skal nå gå oss en tradisjonell byvandring i gamlebyen, og vi forventer å finne en del bindingsverkshus der, for å si det mildt. Det skal visst nok finnes over 400 bindingsverkshus her i byen, og mange av dem fremstår som veldig velholdt. Ser man på fasaden på husene så står det veldig ofte når de er bygd, men det står også når de er renovert. Og jeg har sett flere hus her nå der det står at de er renovert på 1980-tallet. Så det var tydelig at det fikk en liten oppsving med å renovere gamle bindingsverkshus for 40 år siden. Vi avsluttet byvandringen med å ta en runde i Slottsparken, et velholdt hageanlegg på 7 hektar, beplantet med trær og stauder. Ferden vår går videre nordover i Tyskland. Nå kjører vi i retning av Wismar før vi etter hvert kommer til havnebyen Rostock. I'm out on deep water. It's too late, I've crossed the border. I'm bitten hard by Cupid, babe. Hurry, I need to be saved. Hurry with all the clichés. På vei nordover bestemte vi oss for å ta en avstikker til den lille byen Parkim. Selve byen er ikke så stor. Det bor ca. 20 000 mennesker i Parkim og områdene rundt.
Her fant vi oss en bobilparkering som lå like utenfor sentrum av byen. And miss out on your sweet selection. Tell Cupid stay. Ask him to stay. And I will clear the way. Parkim lå jo i det gamle DDR. Manglende vedlikehold preget byen rett etter sammenslåingen av de to tyske statene i 1990. Byen fikk imidlertid tildelt midler for å renovere husene i gamlebyen utover 90-tallet, og fremstår i dag som en velholdt by med variert arkitektur. Men byen var litt søvnig den ettermiddagen vi ruslet rundt her. Det var ikke så mye liv i gatene, for å si det mildt. You are in such a good shape. I know I'm out on a limb now, babe, but I'm bitten hard by Cupid, yeah. Hurry, I need to be saved. Go easy on me, babe. Sunny days, you and me, we'll keep out of the rain. Hei, god morgen. I dag har vi stått tidlig opp, for nå skal vi til Wismar. For der det vanskelig å få plass på bobilplassen der, så da må vi bare opp tidlig. Hvor blir klokka? Ja, klokka jo så vidt passert 9:30, og vi jo i gang allerede. Det var helt utrolig. Ja, det helt utrolig. Nå vel planen å komme til Wismar sånn 10:30 da. Det skal nok gå bra. Ja. Veldig fint vær i dag, og sola skin, men det bare 9 grader. Ja, det var litt så småhysteri på morgenen i dag, men vi begynner å få opp varmen inn i bilen her nå, så det var litt ganske greit, altså. Ja. Men vi ser at trærne begynner også å få litt gul farge. Ja, selv her så begynner høsten å merke seg, altså. Ja. Nei, vi får vel komme oss hjem igjen. Ja, det jo det vi i ferd med å gjøre nå. Vi jo i ferd med å skal kjøre hjem. Vi skal jo innom Wismar nå for å, rett og slett for å posisjonere oss litt kjerringa fra Rostock i morgen. Så vi skal ligge over en natt i Wismar nå, og da det bare 6-7 mil å kjøre fra Wismar og til Rostock, og det skal vi gjøre på mandag da, for vi går ombord i ferja som går til Trelleborg. Ja. Og der har vi bestilt oss plass. Ja, det har vi gjort, og fergeturen tar til sammen 6 timer. Og når vi kommer til Trelleborg da, klokka 9 om kvelden, så har vi også bestilt oss en plass på Nybostrand camping. 30. september faktisk siste dagen de har åpent, altså i morgen. Du ved bestemmelsesstedet, Vom Mobilpark Westhafen Wismar. Bestemmelsesstedet ligger til høyre. I've been thinking about you all night. I can't get you off my mind. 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 Vi har jo vært i Wismar ved flere anledninger tidligere, og blir liksom aldri lei av å rusle rundt i denne Hansa-byen. Vi inviterer derfor også dere til å bli med på en liten sightseeing-runde, før vi går opp til Mariakirken, som har en veldig spesiell forhistorie. Mariakirken ble oppført på 1200-tallet som følge av at byen Wismar ble grunnlagt da. Kirken ble bombet sønder og sammen helt mot slutten av andre verdenskrig. Det var bare kirketårnet som ble stående igjen som noenlunde uskadd. I 1960 besluttet lederne i DDR at restene av skipet og koret skulle sprenges og ikke bygges opp igjen.
De var jo ikke akkurat kjent som de mest ivrige kirkegjengerne. Tårnet lot dem imidlertid stå igjen, for det var nemlig et viktig landemerke for sjøfolkene. Hei folkens, da har vi kommet til Nybostrand camping i Trelleborg. Vi har ligget her i natt nå, og det har vært akkurat som det var på sjøen i går, en veldig vindfull natt. Her har det blåst så mye at vi tidvis har vaknet faktisk av vind. Her er en fin plass å stå før man drar med båten fra Trelleborg til Røstok, og så synes vi det er veldig greit å komme hit når vi tar ettermiddagsbåt oppover, for da er vi her sånn i 10-tida på kvelden. Fra Trelleborg og til Trondheim så er det 110 mil. Det vil si at hvis vi deler her i 2 dager, så må vi kjøre 2 ganger 55 mil. Jeg tror enda ikke at vi har klart det. Når vi kommer hjem fra ferie, så har vi måttet bruke 3 dager oppover. Altså, vi har hatt noen intensjoner om å prøve å klare på 2, men nei. Da har vi kommet til Tynset, da er det jevnt over slutt, og da er det bare å legge seg til å sove, rett og slett. Fra Trelleborg kjører vi E6 opp til Göteborg. Vi fortsetter videre langs Vänern på E45 og kjører over grensa til Norge ved Magnor. Deretter er det strake veien gjennom Østerdalen og til Trondheim. Det var mørkt når vi kom til Arvika etter 61 mil denne dagen. Da var det hyggelig å våkne opp til denne utsikten dagen etterpå. Her overnatter vi nemlig på bobilplassen som den lokale båtforeningen har. Deretter var det bare å krysse grensa med et sikkert smil og sette kursen mot Trondheim. Hele turen i Vest-Europa ble på 7200 kilometer.
og vi har allerede noen ideer om hvor neste tur skal gå. Så heng med, så får du se hva som skjer